Rodgeir, du kom med noe veldig interessant her. Du har tenkt å stemme en høyesterettsdommer for riksrett. Ja. Det veldig spesielt. Men først, fortell litt hvem du Rodgeir, og hva du egentlig gjør her nede i Oslo nå, for du kom jo fra Bergen, kom i dag eller i går? Ja, vi kom fra Bergen i dag. Jeg heter Rodgeir Vindsrygg og er lege i Bergen. Jeg har også jobbet som kirurg tidligere noen år. Og jeg jobber i team sammen med Tom Benjaminsen, heter han, en annen bergenser. Vi jobber i utgangspunktet med noe som kalles for Shada-saken, som er et barn som døde i, under barnevernet sin omsorg. Og i den forbindelsen så har vi kommet bort i det som skjer i Høyesterett, og med høyesterettsdommere, NAV-skandalen, justismord, og så har vi etter hvert kommet til et punkt hvor det var naturlig å se på hva loven sier, og nå stevner vi, eller anmelder lederen av Høyesterett for noe som heter riksrett. Men du sa opp i stad at du har prøvd å gjøre det her en gang før? Jeg ga beskjed til kontrollkomiteen på Stortinget i 2015 om at i Høyesterett så forfalskes det rettsavgjørelser og gjøres helt ulovlige ting. Jeg mente den gangen at det var verdt et forsøk å gi beskjed til kontrollkomiteen som riktig instans, fordi at jeg mente den gangen at det var veldig sannsynlig at vi fikk en rekke justismord på grunn av det. Hva var det du hadde sett da, at det ble gått en del justismord, sånne ting? Hva er det du hadde sett for noe? Nei, jeg satt med en rettsprosess, det er også egen erfaring, hvor jeg ser at ting var gjort veldig ulovlig, og det var trikset med saksnummer, det var avsagt av rettsavgjørelse i en sak som aldri var behandlet og så videre, og det ble tvangsinnkrevet penger for dette. Ja. Så jeg etter hvert at Tor Løye da, som sitter i Høyesterett, var en av dommerne i dette komplekset. Jeg mente at det ville være uheldig å sette henne inn som leder av Høyesterett. Hun var en del av det komplekset som gjorde en del justismord og sånne ting. Ja, men som jeg har vært borte selv, som jeg har sett på nært hold. Riktig. Jeg trodde selvfølgelig så feil i først noen gang, men vi ser i ettertid at det er blitt et mønster, at de gjør ting meget ulovlig i Høyesterett. Men du sa noe annet opp også, det var at måten hun ble innsatt i Høyesterett på, den var politisert. Kan ikke du forklare litt om hva du mener med det, og hvorfor det er et skifte i norsk rettssystem? Jo, det er jo et veldig sentralt og viktig spørsmål her. Altså, Tore Løye ble innsatt som leder i Høyesterett etter Tore Skei, som hadde vært leder i mange år. Han var også en av dommerne i Treholt-saken, som ting vi har vokst opp med alle sammen. Sitter de lenge, disse høyesterettsdommerne? Ja, det gjør de vel. Altså leder av Høyesterett nå da, som vi snakker om. De har jo en leder, det kalles vel også for justitiarius. Så hun er leder i Høyesterett? Tor Løye er leder i Høyesterett, altså for hele kollegiet. Dette er en av de mest sentrale maktposisjonene i hele det norske hus. Ja, for vi har tre statsmakter i Norge, ikke sant? Det har du lært. Ja. Det har jeg lært. Det er bra. Ja, det er bra. Og så det er den absolute toppstillingen i den ene statsmakten i Norge? Ja, jeg tror hun sitter omtrent ved siden av kongen når de spiser middag. Riktig. Ja. Og hun ble innsatt, og da kan vi trekke paralleller til hva som skjedde i USA nå, hvor vi så hva slags bråk det var, hvordan republikanerne skulle få innsatt en republikansk høyesterettsdommer og sånne ting, men den har ikke vært politisert før i Norge. Nei, altså det der jeg skal svare på det du spurte om. Altså i Norge så har vel tradisjonen vært at det skal være uavhengigheter mellom disse tre statsmaktene. Ja, det er riktig. Det har du lært. Og det har jeg lært. Det vil si at domstolen skal fungere på egne bein og dømme etter norsk lov. Men det skal ikke være noe kontroll av partibok eller noe politisk tilhørighet eller noe sånt. Det er tradisjonen i Norge. Så kom i 2016 ble hun innsatt etter en veldig omstritt prosess. Det har vi fra mediebildet den gangen. Anders Anundsen, som var justisminister da fra FRP, gjorde noe som var utenkelig tidligere, så vidt jeg vet i hvert fall. Jeg hører jo da litt sånn via omveier at han hadde tatt noen runder da på huset gjennom kontrollkomiteen i Stortinget og sikret på en måte en slags støtte for dette her, da, sånn at det ikke skulle slå tilbake igjen.
Den prosessen var veldig omstridt, og det er det du kaller politisert. Ja. Da gjorde han egentlig det motsatte av det som er kutym i Norge. Han spurte vel hvordan ser partiboken din ut, hva tenker du om sånn og sånn i politiske spørsmål, uten at jeg kan gå i detalj om hvordan de gjorde det, men prosessen var helt annerledes. Det er litt rart i dag, synes jeg, at ikke det ble stoppet den gangen, fordi at det klart er grunnlovsstridig. Altså, det er grunnlovsstridig. Grunnloven er helt klar på at dommerne skal være uavhengige. Og det skriver også Anders Anundsen gang etter gang for sikkerhetsskyld selv. Så den prosessen var veldig omstridt, og derfor så har du veldig en ord i behold når du sier at den var politisert. Og den gangen når du så dette, så leverte du inn en anmeldelse om riksrett. Jeg leverte inn i 2015 et krav om riksrett. Jeg ble sittende og se litt på dette. Jeg synes det var veldig rart at dette kunne passere gjennom Høyesterett, det som jeg satt med. Og mente det ville føre til en rekke justismord, det er ingen tvil om. Og jeg så også hva som er prosedyren. Og da er det sånn at mannen i gata, om du vil, eller velgerne, eller borgerne, alt dette og sånn, må gi beskjed til kontrollkomiteen på Stortinget. Om at her er det noe som kan komme skjevt ut, om man kan si det sånn, og det gjorde jeg. Fordi Stortinget er den andre statsmakten. Stortinget som lovgivende forsamling, ja. Ja. Og der er, nå er vi inne på prosedyren, men det er altså, Stortinget har jo mange komiteer, men, og som dere vet, jeg er ikke politiker eller jurist eller noe som helst, men dette er bare fra det som vi alle er vokst opp med. Men altså kontrollkomiteen, eller kontroll- og konstitusjonskomiteen på Stortinget, da, har den rollen at de skal ha beskjed hvis det er noe galt i rettssystemet. Det kommer fra oss, altså ifølge litteraturen, juridisk litteratur, da, så heter det seg sånn at borgerne får da gi beskjed til kontrollkomiteen, og så må de se på dette. Ja. Det er også fornuftig ut langt på vei. Kanskje litt rart at politikere og dommere kan sitte og se på det ene justismordet etter det andre, og så overlater man til mannen i gata å gi beskjed. Men jeg tenkte da det var verdt å forsøke å gi denne beskjeden, og si det som jeg mente var fornuftig den gangen, for jeg synes det så veldig alvorlig ut, og det er at dette kan bare føre til justismord. Og det skjedde, Rodger. Akkurat det som skjedde. For nå har vi en haug med domfellelser her. Ja, det er veldig interessant nå når jeg jobber i team og har kontakt med inn mot forskjellige grupperinger, at det har blitt eksponert en rekke justismord etter 2016 i Tore Løye sin regjeringstid. Vi har også Strasbourg, altså menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg, hvor det er Norge taper stort, big time, når det gjelder saker i Strasbourg. Det gjelder barnevernet, hvor Norge avkles nok så grundig med massive brudd på menneskerettighetene. Der ligger det flere saker og venter, og det vil antagelig bare balle på seg med enda mer menneskerettighetsbrudd, som er til dels fryktelig alvorlig, og vi snakker i mange tilfeller om rene bortføring av barn som er legitimert. Og dette ga jeg da, men du spurte om 2016, så jeg ga beskjed om det, og kontrollkomiteen sin leder den gangen, det var Martin Kolberg fra Arbeiderpartiet, måtte jo ut og svare på dette til slutt, og han sier da at kontrollkomiteen behandlet dette kravet, og de kom frem til at Stortinget ikke skulle informeres, de kom frem til at det ikke skulle reises riksrett mot lederen av Høyesterett. Det er ikke noe saksnummer, ser det ut til. Det er ikke blitt registrert noe sted? Vi lurer litt på om det overhovedet blitt registrert, så det henger noen spørsmål i luften rundt det i dag. Og et av mine spørsmål vil bli, eller er nå lagt inn til kontrollkomiteen i 2022, hvordan ble det behandlet sist? I øyeblikket ser det ut som det ikke ble behandlet overhovedet. Nei, derfor så velger du å gjøre det litt annerledes denne gangen her, med å gå ut sånn at folk er klar over at du leverer inn en sånn at de ikke kan snike seg unna og må ta det opp. Er det tanken din? Ja, vi gjør det på en annen måte nå, fordi at, som du antyder i sted, så i den tiden fra 2016 så har vi fått en rekke justismord, det er bare å lese avisen, det er udiskutabelt. Vi har fått massiv tap i Strasbourg. Jeg tror Norge har tapt 16-17 saker. Men du, når det gjelder NAV-skandalen, har den vært i Strasbourg også? Eller hvordan var det Norge krøpt i korset og begynte å ta opp den saken der? Nei, den har vært i EFT
det heter vel EFTA-domstolen. Ja. Altså, EUs. Ja, dette er innenfor, dette er innenfor EØS-reglene. Men hvis jeg bare skal si kort hva det handler om, da, siden vi er inne på det. Ja. Og dette er ting som er helt kjent fra media, så er det da sånn at det går på eksport av trygdemidler og sånn, men det er jo en del mennesker som har reist utlandet, og de har vært i sin fulle rett, sier loven. Siden de er innen EU? Innenfor, ja, eller EØS-området, eller EU. Ja, EØS. De har lov å oppholde seg utlandet. Mens der var det noe som kalles for pilotsaken i 2017, oppe i Høyesterett. Jon Kristi Ellen var advokat for en klient. Hvor Toril Øye, da, som vi snakker om her, er ledet forhandlingene, og sa da at dette er ulovlig, og det er grunnlag for å straffe forfølge disse menneskene. Det satte presidensen for de i senere domfellelsene. Der har du ordet, ja, presidens. Så du har lest litt lekser. Nei, altså det vet jeg fra rettssystemet fra før. Nettopp. Presidens eller retts, skal vi si, det blir vel rettspraksis, sant? Ja, praksis. Ja. Det er veldig viktig, det er det Høyesterett driver med. Ja. Og dermed så kom det til en rekke domfellelser. Jeg har beskrevet nå mellom 40 og 50 justismord, rene justismord, som ble korrigert i EFTA-domstolen senere. Altså, dette er feil. Og da har vi Toril Øye igjen, ikke sant? Der er hun helt sentral i det. Og det som er interessant nå, det er at hun gikk ut etterpå og sa at Høyesterett har ikke til oppgave å undersøke hva som har skjedd i tidligere saksgang. Det kan vært gjort grove feil, men det gikk den gangen kun på straffutmåling. Da. Så hun sier basically at Høyesterett kan sitte med justismord, men hvis de bare ser riktig vei, så slipper de å se på det de skal se på. Så de har ikke gått inn og tatt ordentlig selvkritikk, men de bare går på straffutmålinger? Nei, er det det som forstår? Ja, jeg har forstått det sånn at med de uttalesene som jeg har referert her, så sier Toril Øye at de ser ikke noen grunn til å ta selvkritikk på det. Nei. Men det ble senere, som da sagt, korrigert i EFTA-domstolen, så Norge tapte. Mm. Det vil si at det de gjorde var ulovlig. Mm. Men nå, etter EFTA-domstolen, så har de måtte forandre på alt, eller tatt selvkritikk, eller? Ja, der står jo vi nå. Som du forstår, så er jo ikke jeg ekspert på disse NAV-spørsmålene. Jeg tar opp det som jeg har forstått etter beste evne, da. Men altså, vi står jo der at disse domfellelsene var ulovlige. De er ikke fundert i loven. Og det er et klart brudd med menneskerettighetene og med grunnloven at uskyldige ble fengslet. Det er uhørt. Og da blir det pratet om erstatninger, og noen av disse har jo måttet sone fengsel. Og, dette er fengselsstraff og fotlenk. Ikke sant? Og da må det jo bli pratet om noe erstatning og greier. Ikke bare at de forandrer på praksisen med å la folk få trygden av seg i utlandet. Ja, det er... Og det er aldri staten veldig, veldig villig til på et masse søksmål sånn. Nei, der pågår jo en prosess nå opp mot Stortinget, hvor det er snakk om erstatning, som jeg forstår, og det blir vanskelig. Det er litt utenfor det som jeg har tatt opp, men ja, det er den prosessen som pågår. Det er selvfølgelig prinsipielt interessant, fordi at, bare for å legge til det, når det gjelder fengsling av uskyldige, da, så er det fordi det gjelder kan være et stort traume. Det handler om å fortelle venner og familie at de har vært fengslet. Klart, ja. Noen har mistet ektefelle eller barn på det, kanskje. Mm. Altså i det familiesporet, og så videre. Mm. Så jeg skjønner at det er et stort traume for de som er rammet av det, og det er et alvorlig inngrep i menneskets... Og vi prater jo også om kanskje noen av de svakeste stilte menneskene som er på trygd allerede, ikke sant? Ja, det kan være hardt å... Ja, altså, jeg tror jeg bare vil si at dette er folk som har hatt sykdom, de har hatt behov for rehabilitering og så videre. Det sier seg selv at de har som regel hatt mer enn nok fra før. Mm. Så det ble fengslet opp, og det hele fremstår for de fleste, tror jeg, i Norge i dag, som veldig, veldig brutalt. Klart. Mm. Så nå velger du altså, i dag er det tirsdag, så på torsdag du skal ha en slags pressekonferanse og gå ut og... og kreve riksrett. Fortell, hva er riksrett, Rolgeir? For det, når jeg først tenkte jeg, hva i all verden er det? Det høres veldig alvorlig ut. Ja, det høres alvorlig ut, og det er mulig at det er mange som ikke vet så mye om hva det er for noe. Det gjorde ikke jeg heller egentlig før jeg begynte å lese meg opp på det. Mm.
Men hvis jeg skal bare skissere kort hva dette er for noe, så er riksrett en av de to høyeste domstolene i Norge. Det er høyesterett som er øverste rettsinstans. Mm. Og så har du den såkalte riksretten, som da er en helt spesiell domstol. Den består av 11 medlemmer, halvparten fra høyesterett. Og den domstolen der skal ta seg av hvis en stortingsrepresentant eller et regjeringsmedlem eller en dommer av høyesterett har brutt sine plikter da. Disse tre fra de tre statsmaktene? De tre statsmaktene som du har, ja. Så dette er alvorlige greier og veldig sjeldent i bruk. Heldigvis kanskje, for det betyr at det ikke er så galt, eller så kan du snu på det og si at kanskje gjelder en slags straffefrihet for disse gruppene, som vi mulig ser inn i nå i tiden som kommer, og at det burde ha vært brukt oftere. Mm. Så riksrett er da en domstol som skal ta de som ikke dømmer de, eller frikjenner de som normalt ikke vil komme til i domsapparatet, og det er de øverste lederne våre. Har vi hatt noen domfellelser i riksrett før i Norge, eller? Ja, nå har jeg sittet og lest meg opp på dette her da. Altså, så vidt jeg har skjønt, så var den siste domfellelsen, sånn som du spør, i 1926-27. Oh, ja. Det er en del år siden. Da var det en riksrettssak mot regjeringen Berge, da, som det heter. Jeg tror han heter Abraham Berge, og det banet vei for den første Arbeiderparti-regjeringen den gangen. Mm. Det gikk kort fortalt på opplysningsplikten overfor Stortinget. Og det ble innfelt i det norske lovverket i 2007. Sånn at det er mange år siden, det er jo snart 100 år siden, sist det var domfellelse i riksrett i Norge. Du sa 2007, nå skjønte jeg ikke helt hva. Ja, jeg vil bare si at det som var tema den gangen, ja. I 2019-27. Det var opplysningsplikten fra regjeringen over til Stortinget? Ja, det handler om overføring av informasjon og opplysningsplikt, ja. Det ble lagt inn i grunnloven, har jeg skjønt, i 2007. Altså temaet den gangen. Ja. Men det indikerer, det viktige for oss, synes jeg, det er å si at hver gang det er et riksrettskrav, enten det blir avvist eller fører til noe, så er det en konstitusjonell begivenhet, såkalt i Norge. Mm. Det er noe som kan få betydning for videre praksis. Ja. Og da har du vel svar på spørsmålet ditt. Fordi kontroll og den kontrollkomiteen må ta et eller annet standpunkt til det som har foregått der. Er det derfor du mener det kan ha betydning, uansett om det ikke kommer opp eller ikke? Ja, altså historien viser at, du spurte når det sist var riksrett, det har jeg skjønt var i 1926-27, det er stund siden. Men det har vært riksrettskrav, hvis vi går til vår tid, så har vi jo NRK sin journalist Tore Sandberg, som vi vet var involvert i Fritz Moen justismordet, Per Liland justismord, er kjent justismord. Han krevde riksrett i 2007 for tre dommer i høyesterett. Ja. Det ble avvist. Kontrollkomiteen mente at det ikke var noe de skulle stå ansvarlig eller straffes for. Mm. Som kan diskuteres i og med at det var klare justismord og 18 år i fengsel for en uskyldig mann. Men poenget her er at det er en stor begivenhet. Det er referert i denne boken om statsrett eller statsforfatning som vi sitter med her. Dette er et kjente ting som kontrollkomiteen har behandlet. Mm. Sånn at når det kommer krav om riksrett mot en høyesterettsdommer, så var det første gangen i 2007. Ja. Og da er det i seg selv en begivenhet, og kontrollkomiteen må gi et svar. De må begrunne dette her. Da er dette spennende, ja. Prinsipielt så er det veldig spennende det som skjer nå, fordi at, og det er jeg helt enig i, det er mange ting nå som peker på at det som skjer i høyesterett er ulovlig, og det er feile lovtolkninger, og det er helt bevisste valg som de gjør, og velger å gjøre. Og nå har vi fått altså en rekke justismord som veldig mange reagerer på, og vi så da at kravene til riksrett etter det som kalles ansvarlighetsloven, det er oppfylt. Så Torl Øye vil få veldig store problemer, tror jeg, med å forklare det som har skjedd i NRs regjeringstid. Så vi håper på en skikkelig opprenskning her nå med innsettelsen der og hele pakka gå gjennom alt sammen, kanskje? Ja, det er et godt spørsmål. Altså, hvilke forhåpninger har vi som er mann i gata og prøver å si fra om dette her?
Jeg tror i denne omgang at jeg vil overlate til andre å spekulere. Det er selvfølgelig interessant. Jeg tror personlig nå at dette kravet vil da helt åpenbart bli diskutert i Stortinget. Mm. Kontrollkomiteen må svare på det. Og jeg tror at man skal ha en veldig god begrunnelse for å ikke stå til riksrett mot Torill Øye. Mm. Det har, så vidt jeg vet, aldri vært kjent at en leder av Høyesterett har produsert så mange justismål og står direkte ansvarlig for det ved hjelp av lovtolkninger som ikke er vedtatt noe sted. Det er veldig interessant, for hvis dette kommer opp i Stortinget, så blir de nødt til å ta hensyn til den anmeldelsen du gjorde i 2015 også. Ja, altså, hva skjer nå? Vi vet at Martin Kolberg svarte på det. Han sier at Stortinget ikke skal informeres. Vi har ikke fått ut noe saksnummer. Nei. Hvis jeg skal være ærlig, så er jeg litt spent på om alle de som var medlem i kontrollkomiteen den gangen faktisk var klar over at de skal ha vært med på å behandle et riksrettskrav mot lederen av Høyesterett. Jeg er litt spent på det. Noen små gleder skal man jo ha. Mm. Og det gjenstår å se. Men foreløpig ser det veldig tynt ut, og det er helt åpenbart at et krav mot en dommer av Høyesterett som er satt fram med god dokumentasjon, at det skal tas hensyn til, det er ingen tvil om det. Mm. Så ja, det ble veldig spennende å se i dette løpet hvordan Stortinget svarer på det. Mm. Jeg er litt spent på det. Jeg er spent på det. Ja, men det svaret fra Martin Kolberg, det fikk du skriftlig, du, ikke sant? Han ga et svar i 2016, ja. Skriftlig til dere, ikke sant? Skriftlig, ja. Jeg var nødt til det. Mm. Så den saksgangen når du gir det til kontroll og, hva heter det? Konstitusjonskomiteen. Ja. De, hvor mange er det som sitter der? I dag så sitter det vel 10 medlemmer. 10 medlemmer, så de avgjør om dette skal gå videre til Stortinget, og da får hele Stortinget vite om det, og så må de ta en avgjørelse på det. Ja, ok. Skal vi bare ta det med gangen nå, for det er heller ikke så veldig kjent for folk flest, tror jeg. Nei. Kontrollkomiteen, vi kaller det for enkelhetsskyld nå, da, men det betyr kontroll- og konstitusjonskomiteen. Ja, ja. Sine medlemmer, så her er dette sendt til leder av kontrollkomiteen, som heter Peter Frølich. Mm. Da må de se på dette, og så må kontrollkomiteen bestemme. Skal vi stoppe dette og gi svar at dette er ikke så viktig, vi gjør ingenting? Mm. Skal de sette i gang det som kalles en undersøkelseskommisjon, og på en måte granske og undersøke, og gi en innstilling til Stortinget? Mm. Eller skal vi sende det direkte til Stortinget? De kan si, vi har lest i avisen allerede, justismorden er kjent, vi sender det direkte til Stortinget for en votering. Det er det de skal ta stilling til. Det blir jo spennende å se. Jeg tror jo personlig at det å si at dette ikke er så farlig med fengsling av uskyldige og massive menneskerettighetsbrudd som avdekkes i Strasbourg, det tror jeg at de kan klare å si en 2-3 uker kanskje, så går det ikke lenger. Det er min oppfatning. Mm. Nå er det jo en justismord som er veldig aktuelt, og det er jo den Viggo-saken. Den er, altså nå ser jeg at Agder politikammer, altså de har dritet seg så loddret ut. Med en gang Oslo politiet fikk tak i den saken der, så dro de og hentet dommerkortet. Han, Viggo, hadde jo sagt han var og spilte fotballkamp dagen før. Dette har Agder politiet dritet i. Det er mange ting de bare har oversett, så det her er jo et justismord nesten garantert det også. Det er veldig interessant det du sier, synes jeg, og det er absolutt noe vi har hatt i tankene når vi har jobbet med dette her. Mm. For det du beskriver nå er i samme løypen. Mm. Det går en rød tråd fra Fritz Moen, som vi vet var tyske barn og handicappet og umulig kunne ha begått disse drapene, og frem til Viggo Kristiansen og Baneheia-drapene. Han er jo, som vi vet, fremstilt som et riksmonster. Mm. Det ble filmet i rettssaken. Det er en skjebne som er verre enn noe. Altså, hvis han er uskyldig i det her, og noe som jeg er nesten sikker på at han er. Ja. Det er en annen ting som kom fram nå. Det var jo en anmeldelse av han, Jan Helge, for en voldtekt. Dette har blitt holdt unna av Agder politikammer. Det kom ikke fram når de vurderte noe sist. Og dette er også noe Oslo politi måtte dra fram nå. Ja, det er veldig interessant. Det er veldig interessant. Jeg kan bare si at i vårt løp da, så vil vi komme til å si at
Det bildet vi ser nå vil også angå det som kommer i Viggo Kristiansen-saken. Jeg vil ikke spekulere i sånn, men vi syns vel det ligger i luften at det fort kan ende med et fryktelig justismord. Mm. Media må gå i seg selv helt åpenbart etterpå. Mm. Og det er vel få som kan sette seg inn i den belastningen det må være å bli dømt uskyldig. Med det hatet. Jeg har jo sittet i fengsel, så jeg vet jo det at når du kommer inn i fengsel, så har du liksom venner, det kamerater, så det ikke så ille. Men her sitter du altså for en så betent sak som det alle fangene hater deg, alle hater deg. Så er du så ung, og så er du uskyldig. Ja. Det, altså, det går ikke an å sette seg inn i en sånn situasjon. Det er en... Det er helt... jeg tror ikke folk skjønner hva det der egentlig innebærer. Nei, og da er vel du kanskje en av de som forstår det tross alt bedre enn de fleste. Og, vi vet jo at disse sedelighetsforbryterne, eller seksualforbrytere, og særlig seksualdrap mot barn og sånn, er vel de som får det vanskeligst i fengselet, så vidt jeg har skjønt. Klart, ja. Det fikk Fritz Moen oppleve, og det har vel sannsynligvis Viggo Kristiansen fått oppleve. Sånn at ja, det vi holder på med nå kan komme til å vise det landskapet et eventuelt nytt justismord kan lande i. Det er vel det vi mener. Så vi syns det også av den grunn kan være viktig å få det belyst. Mm. Og så får vi se hvordan det, fra min posisjon her, så får jeg vel være litt avventen til det som skjer med Viggo Kristiansen, men vi fornemmer vel allerede nå at det ligger et justismord i luften, det er ingen tvil om det. Nei, det er ikke tvil om det. Jeg husker saken fra den var, og det var liksom, de beviste, hadde han, telefonen viste at han var et annet sted, men de bare valgte å se bort ifra det. Det er, jeg vet ikke, men det er Stine Sofies sikt. Stiftelse, det er mye følelser i sving når det er to små barn som blir drept, og Kristiansand, det var, ja, det er... Ja, det er veldig vanskelig og veldig betent og selvfølgelig tragisk for de involverte. Og i vår sammenheng her så er det jo nettopp det at det går an å sitte og vite at denne mannen er uskyldig, og fortsatt forsvare et bilde av et fungerende politi. Mm. Eller en fungerende påtalemyndighet. Det er litt vanskelig for de fleste av oss, tror jeg, å ta inn over seg at der sitter aktører som er villige til å se en mann få livet ødelagt i fengsel. Mm. Og ikke minst er villig til å spille opp alle de mekanismene som treffer en som blir fengslet uskyldig. Mm, men her tar Oslo politiet ordentlig tak i den saken der, altså ordner det opp. Ja, skjønner du følger med, og det er jo det er noe som skjer der, og bra er jo det. Mm. Jeg tror jo mange nå ser at vinden snur, at det lønner seg ikke å stå på justismord lenger. Det ødelegger jo all tillit til rettsapparatet. Absolutt, alt blir rasert gang etter gang, og det må bygges opp igjen fra nytt. Det må bygges opp igjen fra nytt? Ja. Altså, det er jo masse... Jeg har jo hørt argumentet om at liksom, tillit til det norske systemet og alt sånt er det viktigste vi har her, men det må jo også vise seg tilliten verdig, hvis ikke så rakner alt her. Ja, det er et veldig godt poeng, og jeg er helt enig i det. Dette er bygget på tillit, og en maktposisjon er også innebærer ansvar. Mm. Og hvis jeg skal si litt om justismordet, da, der er vi jo like kloke alle sammen antagelig, men altså det er jo... Hvis jeg skal sitere Greven av Monte Cristo da, i den romanen som vi kjenner, så sier han da at justismordet må være den mest avskyelige av alle forbrytelser. For da er det også folk som sitter helt iskaldt og får fengslet uskyldige, og gjennom helt andre motiver enn de ønsker å fremstå med. Mm. Det er veldig skremmende, og det treffer jo de fleste av oss på den måten at man skjønner jo for det første at det er helt tragisk fordi det gjelder. Mm. Man skjønner også intuitivt, tror jeg, at dette kunne rammet meg selv, eller min familie, mine barn. Mm. Sånn at justismordet som fenomen har jo en betydning langt, langt utover alt andre som rettsapparatet driver med. Mm. Og i dagens klima nå da, med det vi eksponerer i dette riksrettskravet, så er det veldig interessant det med Viggo Kristiansen. Det er absolutt et poeng som vi kommer til å dra
Fordi at det siste vi trenger er jo ledere som helt åpenlyst er villige til å gjøre ting ulovlig. Mm. Og er villige til å misbruke sin stilling. Og det ødelegger hele den norske tilliten til systemet her. Absolutt, det er veldig ødeleggende. Så vi må bare få det, vi må få ordnet opp i det? Ja, jeg, altså det er veldig, veldig ødeleggende, tror jeg. Det er, jeg tror at det å drive med justismord og dokumentfalskneri og alt som hører med, det går til et visst punkt. Mm. Det går åpenbart ganske langt også i mange tilfeller, og det er tøft å stå opp mot det. Mm. Noen har prøvd. Mm. Politiet etter den Viggo Kristiansen-saken og etter en del sånne ting i utlandet hvor du ser spesielt unge folk sitter i lange avhør, innrømmer ting, altså de bruker en avhørsteknikk som altså de prøver å knekke deg og til slutt så innrømmer du går med på de verste rare innrømmer ting som du aldri kan ha gjort og altså det her er i Norge har vært veldig Før så brukte de noe som et brev- og besøksforbud, altså de isolerte folk i 10-12 måneder, altså, og dømte folk på politiforklaringer som ble avgitt i en sånn press. Bare si det om han, så blir du løslatt. Tenk, narkoman og alt mulig. Og tok altså i USA, hvis du blir drept før du kommer i retten, så nytter ikke å vise frem en politiforklaring og si at det et bevis, men her i Norge så trakk altså folk den politiforklaringen sin og sa noe annet i retten, og så tok de politiforklaringen avgitt i en presssituasjon i stedet for forklaringen i retten. De sa, nei, vi tror ikke noe på det du sier her nå. Politiforklaringen din avgitt i en trusselsituasjon. Nå har de tatt bort den brev- og besøksforbud-greiene. Det er ikke isolat lenger. Folk satt i isolat i et år, altså. Skjønner du? Helt totalt isolert. Det er jo før du er domfelt. Altså, dette... Nei, du beskriver vel på retning til det som kalles tortur. Altså, det opprent tortur. Lange avhør inn og ut, ikke sant? Om natten og så videre. Om natta, ikke sant? Opp og ned. Vet ikke hva klokka er, ikke sant? Det er mot unge folk. Altså, de får... Altså, til... Arnfinn Nesse også, den saken der er et eller annet rart med, skjønner du? Du vet, Norges største massemorder, han innrømte jo saker hvor han, som han absolutt ikke kunne ha gjort. Den også stinker litt der, skjønner du? Ja, han død også, den saken ligger, men han liksom innrømte. Altså, men det jeg tror er at den avhørsteknikken der, jeg tror Oslo-politiet har, eller politiet i generelt, har gått bort fra det der, og at en politiforklaring egentlig er din oppfatning, at de ikke presser på sånn. Ja, nei, det er jo et stort tema og veldig interessant det du snakker om. Jeg bare for å trekke litt tilbake igjen til det, vår sammenheng, så vet vi jo at Fritz Moen ble presset på den måten der, og han forteller liksom at mannen ble sint hvis det ikke gjorde sånn og sånn, og han har stått i en veldig sårbar situasjon. Så, og det går på de avhørsteknikkene og sånn. Det er ikke noe jeg skal si mye om, men altså justismordet som fenomen er jo, det berører jo hele samfunnet, og det er jo nok til å rasere hele tilliten til rettsstaten. Mm. Og jeg tror med det massive omfanget vi ser nå etter 2016, så føler jo vi som holder på med dette at det er tid for å ta det opp en gang til. Mm. Og igjen, det med Viggo Kristiansen skal jo bare bli veldig interessant å se i dagens klima. Veldig. Ja. Det tar seg veldig dårlig ut at lederen av Høyesterett at allerede står bak en rekke justismord når dette kommer frem. Fordi, jeg vet ikke om du er helt enig, men vi er en svær gruppe mennesker nå som føler at tida er inne for at noe skal skje, en stor forandring i samfunnet, for vi har vært igjennom noen greier her som har gjort at folk ser at det er noe gærent. Med media, med politikerne våre, med hele systemet. Trenger ikke du noe å si noe om. Men... Neida, vi vet jo at der er mange reaksjoner ute, og det med media er selvfølgelig også interessant i dette bildet, for de også kan være med å bygge opp en situasjon. Det ble jo kalt den fjerde statsmakt. Fjerde statsmakt, ja. Ikke sant? Det ble jo kalt det, og de hadde en slags, de har en rolle til å passe på de andre tre, men den rollen er også borte. Alt er blitt en. Ja, det er, altså... Vi tenker vel bare at det som skjer nå har offentlighetens interesse. Det er klima for å
adressere disse justismordene. Og jeg tror i dag at kontrollkomiteen skal få det veldig vanskelig med å, og ikke minst justisministeren, får det veldig vanskelig med å si det vanlige at vi har fortsatt tillit til det, og vi ser ikke noe galt her. Det tror jeg ikke vil gå hjem hos velgerne denne gangen. Denne justisministeren vi har nå, det en veldig ung dame. Ja, hun er jo ikke gammel nok til å sitte i Høyesterett som dommer. De må være 30 år etter grunnloven. Det er veldig spesielt med en justisminister som er under 30 år. Ja, kanskje. Det er jo... Man kan jo... hun er jo på den politiske siden da, så, men er det kanskje litt tankevekkende at du er øverste leder for justisvesenet, men ikke gammel nok til å sitte i Høyesterett? Det kan man jo spekulere på. Det er ikke noe jeg har problematisert her, men, noe er det jo med det. Nå tenker vel, det er ikke sikkert at alder i seg selv garanterer noe, kanskje kun det tvertom, men, men det skal bli veldig interessant. Justisministeren må jo helt åpenbart være informert om dette, og etter loven kan Toril Øye helt klart som leder av Høyesterett og av Riksretten være klar over det. Hun leder de to øverste domstolene i Norge. Så vil loven helt klart legge opp til at det er grunnlag for å suspendere henne i denne fasen. Hvis det blir en slags etterforskning eller en slags... Nesten under enhver omstendighet. De kan aldri leve med en leder av Høyesterett som er anmeldt for Riksrett, og det er bare å blå opp i avisen, så ser du hva det handler om. Det er ikke veldig avanserte undersøkelser som kreves. Sånn at nå er vi litt på neste fase her, men jeg tror det er helt åpenbart at justisministeren som er ung, det er riktig, men hun må nå ta stilling til om dette er en ledelse de kan sitte med. Jeg tror at det blir veldig vanskelig. Det er en annen ting når du er så ung, og så har du egentlig pondus nok til å tørre å gjøre noe selvstendige avgjørelser her. Jeg tror for min del, eller la oss si fra mitt team da, som vi prøver jo å fremstå litt strigelig, men jeg tror ikke at den aldersdebatten tror jeg at det bare skal legge. Vi registrerer at vi har en ung justisminister, som får et par veldig store utfordringer nå. Og så får vi bare se. Ja, det skal bli spennende. Det kan slå begge veier, som du sier. Ja, altså... Tenker nytt når du er ung også? Ja, det er, jeg tror jeg bare la den ligge der. Hun er fungerende justisminister i dag, og dette vil helt åpenbart være noe som hun må ta stilling til i forhold til en suspensjon. Jeg tror velgerne vil synes det er vanskelig å se at vi får nok en gang se at dette er uproblematisk, og det kan bare skure og gå videre. Jeg tror personlig at det skal bli veldig vanskelig i et fungerende spor. Det er ikke min telefon som ringer. Jeg skrudde av min, Sille. Tilbake til den pressekonferansen du skal ha på torsdag, Rodger. Hvem er det du har? Du må prøve å skru av, Sille. Ja, ok. Hva er det du har du innkalt, har du sagt fra til pressen, eller? Ja, det er sånn, altså dette er jo, la oss si, mitt team da, men det er Tom Benjaminsen, som jeg forstår, som jobber sammen med meg i den såkalte Kjøla-saken og i dette kravet, som på en måte fronter det. Men vi gjør det da sånn at det som kalles mainstream-media, altså de store avishusene, blir innkalt i dag, altså med to dagers beskjed. Og litt i forkant de dagene som har gått nå, så har det gått ut til det vi kan kalle mellommediene eller alternative medier, som også vil spille en rolle her sannsynligvis, og til interesserte eller grupperinger som er opptatt av rettssikkerhetsspørsmål. Det har vært ganske mange. Og dermed så er tanken å åpne for at de som ønsker å være til stede kan høre hva vi driver med og hvordan vi har tenkt å gjøre dette her. Du nevner denne Charlotte-saken hele tiden. Er det noe du har lyst til å gå litt inn på her, eller hva det gjelder for noe? Ja, jeg kaller det for Shada-saken. Shadar? Ja, Shada, det er et jentenavn. Oh, ja. Jeg tror i denne sammenhengen at jeg bare vil si kort at Shada var en jente på 16 år som var i barnevernets omsorg eller varetekt. Hun var ved en privat institusjon i Stavanger. Og ble funnet død, 16 år gammel. Politiet konkluderte veldig raskt med selvmord.
og omstendighetene rundt dette viser at selvmord er veldig lite trolig. Etter hvert så har familien hatt advokatbistand. Av forskjellige grunner så har de forsvunnet ut, og jeg som lege har kommet på Shahda-saken som såkalt prosessfullmektig. Jeg kan ikke kalle meg advokat da, åpenbart, jeg er ikke jurist, men, men det er lov å representere en familie som privatperson. Og Tom Benjaminsen her da, som vi snakker om, er med i dette såkalt Shahda-teamet, hvor vi da har gått etter historien, ser at det er mye løgn og mye dokumentfalskneri. Vi har anket det til Riksadvokaten, som mener at... Så det har vært en sak, det har vært en anmeldelse og en... Det var en politisak som ble henlagt av statsadvokaten i Rogaland i første omgang. Og vi fikk det anket til Riksadvokaten, som da mener at det er fortsatt den samme konklusjonen. Jeg kan bare si kort, vi husker de fleste av Monika-saken fra Sotra, et barn, Monika, som ble funnet død i, for noen år siden. Det endte på en måte i Stortinget, og med stor medieståhei, det viste seg å være drap. Det er mye tilsvarende Monika-saken. Det viktige nå er at konklusjonen den gangen, som var helt unison over hele linjen, politisk hold hos politiet alle steder. Det fikk røsket litt opp i Bergen, ikke sant? Ja, det ble røsket litt i Bergen, ja. Ja da, politimesteren måtte jo gå etter hvert. Og konklusjonen var jo veldig klar. Uventet dødsfall hos barn med uklare omstendigheter. Og selvfølgelig, hvis du har blodspor eller skader på kroppen og så videre, det skal behandles som drap. Kripos skal inn i bildet. Det er prosedyren i Norge. Sånn at i Shahda-saken så ble Kripos aldri koblet inn. Vi sitter med en ugyldig dødsattest. Ingen kan den identifisere legen som har skrevet denne attesten. Hele historien er mer eller mindre plukket fra hverandre som løgn. Ja. Og da mener vi helt klart at Riksadvokaten skal reagere. Da har vi Monika-saken på nytt. Hvis det skal gjøres annerledes, så da må det komme en ny diskusjon, og så må vi bli enige om at vi undersøker ikke lenger mistanke om drap. Det må bli konklusjonen. Men Shahda-saken ligger nå hos justisministeren. Jeg har gjort henne oppmerksom på at her ligner det veldig på et drap, og konklusjonen til Riksadvokaten er vanskelig å svelle for familien og for vi som ser det rundt. Litt rart at du sitter som prosessfullmektig her nå, som ikke er advokat engang, men... Jeg er helt enig, det er veldig rart, og er det kanskje litt beskrivende for hvordan dette fungerer, altså at jeg ble kontaktet som lege. Jeg har, tror jeg nevnte kort, at jeg har også bakgrunn som kirurg, har en viss trening her for å vurdere skader, vært leder av traumeteam og så videre. Så, men som prosessfullmektig så får du ut papirene, ikke sant? Ja, vi strevde mye med å få ut dokumentene, men de var nødt til å levere ut politidokumenter og bilder fra åstedet og så videre. Ja. Og vi ser, alle ser jo med det blotte øyet at dette er et barn som har ytre skader. Og vi ser blodspor og så videre, og da er det ikke veldig mye å lure på. Da blir jeg jo veldig spent på, for det barnevernets institusjon, sier jo du, men mange av disse setter jo bort penger, altså de setter jo bort i sånne private institusjoner, og der er en del penger inne i bildet, og det er en ganske god business, det greiene der. Fordi alle sånne sugerør inne i statskassa er god business, og dette er jo en form for business da, som folk driver med? Det er veldig mye penger i dette, mye mer enn folk flest er klar over. Det er store overføringer av våre skattepenger. Så hvor mye er det for å ha et sånt barn i en sånn barn? Hvor er det, liksom, er det flere tusen kroner døgn, eller hva tjener dette her? Jeg tror at det ikke, jeg kjenner til tall og kunne gitt deg tall, men jeg tror at jeg denne ungdom ikke skal... Nei, men det er mye penger, ikke sant? Det er mye penger det snakker om, det er store gevinster i noen tilfeller. Folk spekulerer, eller altså folk har aksjer i dette her. Ja. Og det som jeg, og det kan jeg like godt si nå mens vi er i gang med
øverste etasje i det norske huset, at det ser ut som statsminister Jonas Gahr Støre hadde eller har aksjer. Det er opplysninger som har vært offentlig tilgjengelig. I det selskapet, i den private barnevernsinstitusjonen, som det antageligvis, så da begynner vi å skjønne at det er... Som Sjada avled ved eller døde ved. Ja. Der har vi opplysninger om at Jonas Gahr Støre, vår statsminister i dag, har eller hadde aksjer i det. Indikerer antagelig at det er, så vidt jeg vet, en god del politikere som har aksjer og på en måte antagelig tjener penger på dette her. Og da, uten at det trenger å si så mye mer, så ser vi et veldig snodig oppsett, som må jeg si, som skattebetaler. Men bare det at politikere i det hele tatt har et privat sugerør inn i statskassa, det synes jeg er veldig spesielt, bare det. Uansett om de gjør det riktig eller ikke riktig, eller sånne ting, så burde ikke de involvere seg i private bedrifter som har et sugerør inn i statskassa der på en lønnsom greie. Nei, det synes jeg er feil, altså. Ja, det blir din spontane reaksjon, og jeg synes det er interessant det du sier. Jeg tror jeg skal være klar over at når det er mye penger inne i bildet, så kan det også komme inn andre hensyn. Shada-saken da, som vi snakker om, er helt åpenbart på siden av rettsstaten. Og vi snakket litt i sted om hva som er koblingen her, altså hvorfor roter vi oss opp i alt dette. Men det er jo veldig enkelt sånn at i dag så kan Riksadvokaten si at Shada-saken er henlagt som intet straffbart forhold, kode 010. Altså, men det er klart at hvis du har et rettssystem som ikke fungerer, dommere som er villige til å produsere justismord og så videre, så blir det jo en slags bizarr logikk i det etter, på en måte. Altså, det blir aldri straffbart. Så ser vi ukulturen i Agder politisk distrikt, så ikke forundrer meg om det er litt sånn i Rogaland. Vi har sett det i Bergen, ikke sant? Ja, da, altså det blir sånn at koblingen her er sånn at Shada-saken vil aldri ha en sjanse i en rettsstat så lenge vi har den ledelsen og de signalene som de sender ut i forhold til de justismordene som produseres. Dette er pussy å si, jeg er ikke advokat og heller ikke jurist, men så ser vi jo gang på gang at det eneste som trengs er mer eller mindre et forsøk på å gjøre sunn fornuft. Og vi ser også pussy nok gang etter gang at det er privatpersoner som engasjerer seg i disse justismordene. Det ser vi gang etter gang. Ikke sant, Sandberg? Sandberg, du gjør dette her, og skal vi si litt om det, fordi det er jo mange som, ja, det kan jo bli lagt en del press på advokater som tar disse sakene. Jeg vet at det er en del folk, spesielt i barnevernssaker, en del saker som går mot staten, de har problemer med å finne advokater, altså. Ja, hva det skyldes, det er jeg usikker på, fordi, ja. Du er inne på noe som egentlig er et stort tema. Jeg tror at jeg ikke skal svare på det i dag, men det er interessant det du sier. Men for i dag da, så tror jeg vi sier at det er kanskje betegnende og definitivt litt snodig og ganske interessant at det er en lege som er prosessfullmektig i noe som ligner veldig på en drapsak. En veldig alvorlig drapsak. Og det er jo en grunn til det. Det kan være en grunn til det, og så må advokaten svare på resten, tenker jeg. Ja, ja, det er jeg helt enig i. Folk kan tenke seg liksom tegningen der selv, så, at du sier noe mer om det. Ja, jeg tror, jeg tror de fleste som hører dette nå vil se at der er det en missing link til Lux. Da er det noe alvorlig feil med hele systemet her. Ja, det er lett å tenke det. Jeg synes at jeg tror jeg skal være klar over at en advokat må gjøre sine taktiske vurderinger. Det er klart, hvis de vet at noe aldri vil føre frem, så er det jo en viss logikk i å si til foreldrene til et dødt barn, for eksempel, at her kommer vi ikke noe videre. Men samtidig synes jeg at det må være en fallitt for rettsstaten. Og åpenbart noe, la oss si høyesterettsdommere som skal vise vei nå da, i dette landskapet, kunne vært like engasjert i som privatpersoner. Burde vært, ja. Og jeg vil også si at det at det er Tom Benjaminsen og meg som sitter med dette nå, synes jo vi selv er veldig snodige. Jeg tenker det kunne like gjerne vært to politikere som holdt den pressekonferansen og sagt vi ser ting nå som bryter med
med det som vi skal stå for som lovgivende forsamling. Mm. Det kunne være to dommer som meldt seg på, og sier vi at vi... Har dere kontaktet noen? Har dere prøvd å få med noen på dette helt enkelt? Ja, det... Vi har jo i vår enfoldighet forberedt oss litt på, ja. På det som kommer, men akkurat når det gjelder spørsmål om hvem vi har kontakt med, sånn, så har vi egentlig blitt enige om å si at vi ikke har noen kommentar til det. La meg si det sånn at det jeg sier nå vil veldig mange kjenne igjen, veldig mange vil se noen likhetstrekk med tidligere ting, og veldig mange vil veldig fort forstå at vi ikke er alene om å ha dette synet. Det er egentlig en nok så... Et ganske godt og dypt engasjement i forhold til disse tingene som vi snakker om nå. Dette engasjerer folk. Mm. Og vi vet at disse justismordene har vekt veldig oppsikt og harme. Mm. Sånn at, men utover det, hvem vi har kontakt med og ikke og sånn, det tror jeg at vi bare... Ja, ja, men det er noe. Du er ikke alene. Vi er definitivt ikke alene, og det blir veldig spennende å se hvordan dette vil utvikle seg nå. Ja, for ser du kommer her med ganske god sånn selvtillit, og jeg skjønner at du har noe, det er noe greier. Du har håp om noe greier her. Ja, altså, jeg får jo bare si takk for den beskrivelsen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det. En slags tyngde, en slags greie. Jeg merker det på deg, at du har noe... Jeg kan bare si at jeg tror vi som jobber med det nå, men vi har stått i det en stund, vi opplever dette som veldig snodig. Mm. Men... Jeg skal gi deg et poeng, og det er at vi føler vi står på veldig trygg grunn. Ja. Vi har loven på vår side. Mm. Vi har det jeg vil kalle alminnelig sunn fornuft på vår side. Det er ikke gangbart å fengsle uskyldige. Nei, så passer det veldig godt med den Viggo Kristiansen-saken som oppe nå, for det veldig aktuelt tema. Det kommer inn i en tid som veldig interessant, helt enig. Mm. Kanskje jeg skal si også at det som vi beskriver nå har egentlig veldig liten tilslutning hos folk flest, det tør jeg påstå. Okay. Det er veldig få som vil stille seg opp og si at dette går vi for. Det er, vi har sitert professor, det er vel Hans Petter Graver fra Universitetet i Oslo, i dette skrivet her, ja. Hvor han beskriver Tore Løye sin virksomhet i Høyesterett. Og han sier vel... røffelig at dette er ikke sånn det skal gjøres. Og det er nok så krass beskrivelse som man veldig ser, veldig sjeldent ser jurister gå ut med. Men han har selvfølgelig sine ord 100% i behold. Vi ser det samme alle sammen. Mm. Og jeg synes at det beskriver en atmosfære, det ligger litt i luften her, at dette er noe folk reagerer på, men også grupper som vanligvis vi ikke hører så mye fra. Disse jusprofessorene, for dere har jo en god en i Bergen også. Og hva slags rolle har de egentlig inn i det hele tiden når en jusprofessor uttaler seg sånn? For de er vel egentlig jobber på universitet og lærer opp, men hva slags rolle, hva slags styrke, hva har de egentlig å si? Hvor mange er det av disse? Ja, hvem var det du tenkte på nå, bergenser? Jeg husker ikke hva han heter, men jeg vet dere har en god en i Bergen som er ute og påpeker en del feil. Ok, ja. Mm. Jeg tar ikke han helt i farten, men det finnes jo mange berømte bergensere. Ja, nei, men hva er det liksom? For Graver er jo, altså han har jo tyngde, han har jo en greie. Så, som jusprofessor, hva har du å si at du kommer med en sånn uttalelse egentlig? Nei, altså i vår prosess nå da, vi har jobbet med dette riksrettskravet en stund, og når vi ser en uttalelse fra en jusprofessor i Oslo, ved universitetet, så veier det veldig tungt, synes jeg. Ja. Han har beskrevet dette med som skjedde rundt EØS-sporet og fengsling og så videre, og han sier at rettsstaten nå fungerer ikke og kan ikke ta vare på sine. Det er på en måte min tolkning da, det får stå for min regning, men han har uttalt seg veldig tydelig om det. Jeg synes det var veldig befriende å lese det. Fordi at det er helt åpenbart riktig å sitere han på, der, på det han har sagt. Og som du spør om, det er et innspill fra noen du vanligvis ikke hører så mye fra. Jeg tenker som alminnelig, la oss si, borger eller belger, at da har det kokt over for noen på universitetet. De synes at det er så ille at, at de ikke vil holde munnen eller bare la det passere uten at de sier fra om det. Så det er et viktig... viktig at han gjør det. Jeg oppfatter det som veldig viktig at han som da universitetsansatt og en god jurist
sier det. Vi har sitert ham på det. Mm. Veldig viktig. Mm. For det tar det litt ut av... Husk at opplegget her er at mann i gata skal si fra nå da om det som skjer. Det er opplegget inn mot kontrollkomiteen. Men vi vet samtidig at når du kommer med dine innspill, så er det ingen som vil høre på deg, for du er fortsatt bare mann i gata. Mm. En litt pussig prosedyre, det kan vi diskutere en annen gang. Men det at det er flere nå som ser det samme og beskriver det, det har vært veldig viktig. Mm. For dette skrivet, er det, om ikke avgjørende, så er det absolutt et av beina som vårt riksrettskrav står på. Mm. Og det vi vil er jo ikke rive staten Norge i beta. Vi vil jo at dette skal bli bra. Ja, du beskriver jo det ibsensk vidunderlige her. Da. Det er jo det vi ønsker å se, tror jeg, alle sammen, at man tar vare på hverandre og bruker loven til det den skal brukes til. Mm. Det tror jeg vi deler de aller fleste av oss. Jeg tror ikke vi ønsker å se dette som vi ser nå. Det er veldig mange som reagerer på det, og man lurer seg, eller man spør seg hvilke midler har man til å få det belyst. Mm. Så jeg... Jeg tror at han sånn sett brakte noe nytt inn i det bildet og som har vært viktig. Mm. Han har vært viktig på flere områder, og det var derfor jeg ville ha han inn her. Og, ja, du har jo... Han er en bra mann. Er noe mer du vil bringe inn til samtalen som jeg bør vite om? Nei, jeg er rundt og snoker overalt hvis det er noen som har noe interessant å komme. Ja, han har tydeligvis vært en av de da. Ja. Ikke angående den saken, men andre saker han har... Kan jeg få spørre tilbake hva som gjør at du har syntes det var interessant, eller hvorfor du har... Dette som du prater om her nå, altså når det gjelder Viggo Kristiansen, så har jeg vært helt der hele tiden og sagt at dette her er helt feil. Når det gjelder rettssystemet og alt det som foregår rundt, jeg mener det er mange ting i verden vi må forandre på nå. Jeg tror jeg tar og bit for bit for bit for bit. Det var innom en her, det er forresten neste podcast som blir gitt ut også, som prater, som har hatt en feide med rettssystemet selv og forteller om hvordan dette er bygd opp, og man får en del aha-opplevelser. Ok. Ja. Så jeg tror jeg har gitt ut snart 80 podcaster, og mange av dem er litt kritiske til mange ting som foregår. Ja. Hvis jeg skal bare ta opp igjen det du sa i sted, du beskriver egentlig at i bakvendt land kan alt gå an, som vi lærte når vi var små. Jeg synes mange ting er snudd helt på hodet. Det er snudd på hodet, og vi skal være veldig klare over at når noen misbruker sin stilling eller på en måte tramper ned sine medmennesker da, ulovlig, så bryter de loven. Det er noe greit, men det er heller ikke greit. Men de snur alt på hodet. Mm. De har ikke noen myndighet til å gjøre det. De har ikke noe krav på respekt når de går løs på privatpersoner og intervenerer i familier og så videre på den måten. Mm. Sånn at jeg synes du beskriver det som jeg tror veldig mange opplever. Mm. Og det er interessant. Hvis jeg får lov å trekke en liten sammenligning nå da, nå har jo vi fulgt litt med på PST-sjefen nå da, Sjøvold, som... Det er voldsomt. Som har justisministeren sin fulle tillit. Jeg forstod det sånn at hun mener at dette har ikke noe å si for hans yrkesutøvelse, og da sier han rett ut at norsk lov er underordnet den forpliktelsene og det som han har overfor sine brødre i en sånn broderorden der. Ja, for nå går vi inn på det, og nå er det en del prat om det også. Det ser jeg i politiforum og alt mulig at det her bør kanskje bli slutt på. Disse loge-greiene og det greiene der? Ja, det er en stor diskusjon. Jeg vil bare si kort i denne sammenhengen at nå, rett før, eller når vi leverer et riksrettskrav, så legger vi selvfølgelig merke til at noen av våre samfunnstopper i de mest sentrale posisjonene og mest betrodde stillingene, overvåkning og etterretning, er jo definitivt langt inne i kommandosentralen i det norske hus. Mm. Og det er helt åpenbart at journalister og andre nå reagerer kraftig på det han sier, for han sier røftelig at her er det helt andre hensyn som er viktigere enn å følge norsk lov. Vi vet også at en av hans medarbeidere ble... I hvilken sammenheng sier han at dette er viktigere? Hva er det som er at dette er viktigere? Nei, historien er vel kort at han
overtok noe våpen. Ja, de våpensakene, den er klar over. Mm. Og de skulle plasseres. Og, de lå i skapet hans på... Ja, så det handler om helt prinsipielle ting, om hva som er styrende for det du holder på med. Men i dette bildet så vil jeg bare si at jeg tror mange reagerer på det der. Det er ikke gitt at en PST-sjef syns hensynet til sine brødre og så videre i en broderorden er viktigere enn hensynet til norsk lov. Det er veldig spesielt. Det går en debatt nå i politiforum overalt nå, altså, ja. Så jeg ser den debatten der. Jeg tror alle ser det samme, og jeg tror det vil sitte veldig langt inne og forsvare det i lengden. Mm. Det er i dette bildet veldig interessant at det skjer akkurat. Nei, altså, PST-sjefen gikk jo ut nå for 2 måneder siden og sa at for det første, det som har foregått nå de 2 siste årene, med at de har låst oss inne, de har stemmer om vi kan på dra på hytta, besøke bestemor og alle disse tingene, og når vi prøver å protestere litt på det, så sier PST at det vi driver med er antistatlig virksomhet. Da tenker jeg, nå, jeg skjønner at PST må følge med det, miljø og litt grann, men jeg tror han heller bør ta en prat med de som styrer. Altså, vi må få lov å protestere når vi blir detaljstyrt sånn som det. Altså, det er, vi har jo levd i et slags helsediktatur eller noe sånt i 2 år nå. Vi må få lov å pipe litt. Vi må få lov å si noe uten at vi skal bli... Er det du... driver med antistatlig? Ja, det var et spørsmål. Tror du PST følger med på det du driver med? Ja, det var et spørsmål. Jeg har ikke tenkt på det. Nei, du har ikke tenkt på det? Jeg har ikke noe formening om det. For det kan jo av noen bli betraktet som det. Ja, egentlig ikke. Ja, nei, hva skal jeg si? Kanskje jeg håper at de følger med på dette her. Ja, alle burde egentlig følge med på det. Ja. Det som jeg er litt opptatt av nå, det er jo at justisministeren Emilie Mehl er jo den som tar stilling til å uttale seg om dette. Jeg synes det er veldig interessant når hun sier at det han gjør ikke har noe betydning for hans yrkesutøvelse. Jeg tror hun sa noe sånt. Mm. Det er litt tidlig å gå ut med, for debatten går nå veldig rundt omkring, altså. Debatten går, og debatten kommer til å gå helt sikkert, og jeg tror de fleste skjønner hvor meningsløst det der blir. Da blir det veldig feil av henne å gå ut så tidlig, for det der kan bite henne litt i rumpa, for å si det sånn. Ja, altså, vi mener jo at dette riksrettskravet vil nå henne på et stadium i prosessen, og det vil også bli spørsmål om suspensjon av Tore Løye helt åpenbart etter loven. Ja. Og det er klart at ja, man føler litt ekstra med på hva hun tenker om ting, det er klart. Mm. Ja. Du hadde lyst til å dra hjem i sted og forberede deg til torsdagen? Nei, dette var jo så interessant. Var det interessant? Bare fortsette litt. Er det noe mer å ha på hjertet, Rødgeir, eller? Føler du du har fått med det viktigste her nå? Det gjør vel kanskje. Vi synes jo at det å legge dette frem og gi mulighet for å stille spørsmål må være en riktig måte å gjøre det på. Mm. Vi føler vel også at vi har står på veldig trygg grunn når det gjelder hva som er rett og galt her. Mm, ja, det er jeg ikke tvil om. Nei, ikke tvil om det. Nei, og jeg tror også, hvis jeg skal summere opp litt, at vi er inne i en tid hvor, si at Høyesterett har vært en slags maktbastion som på en måte var uinntagelig. Mm. De har holdt på med sine ting, men det blir aldri stilt spørsmål eller noe kritikk til det. Nei, for det er en ting jeg også vil si her når jeg har forstått hvordan dette fungerer litt. Høyesterettsavgjørelser setter presedens, at de kan forandre. De hadde jo en sak her nå hvor de... Altså, den rusreformen ble ikke noe av, men Høyesterett nå tok jo en sak hvor de ikke ga straff da, for opp til 5 gram heroin, og var det 5 gram kokain eller amfetamin. Så det betyr heretter så vil ikke folk få straff for det. Så Høyesterett kan forandre lovsystemet som de vil, og så det der er en stor maktfaktor. Absolutt. Den tolkningen de gjør, og det du kom med kjekt ord, presedens. Eller, ja, setter presedens for det. Så de kan, altså, selv om rusreformen ikke gikk gjennom,
så kan Høyesterett gjøre det for deg. Ja, du tar jo et eksempel på at de blir en faktor i De overkjører, de overstyrer alt. Så det er veldig viktig, og jeg tror det er helt avgjørende det du sa i sted, at de også avhenger tillit. Veldig. Tillit er vel, skal vi si, det en ferskvare. Det er ikke noe som er gitt etter enhver omstendighet. Og jeg tror vi er kommet der nå at folk vil stille spørsmål om hva som skjer i Høyesterett. Det er helt åpenbart riktig, for nå er de på sånt villspor at de vil de tar rettsstaten rett og slett i feil retning. Det er det vi opplever. For det der kan bare være en sånn liten ok, vi gir den rusreformen litt grann, og så retter de ikke på noe annet viktig. Liten sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si, liten... Ja, kanskje. Gi litt med ene hånda og holde igjen det viktigste, for det viktigste er jo, altså, når det gjelder rusreformen og det der, så er det en helt annen sak. Hvis de hadde ville hatt slutt på narkotikabruken, så skulle de gjort noe helt annet enn å gjøre det der, men så jeg ser ikke helt at det der er viktig, men det der er jo ikke noe viktig. Altså det med justismord og forordnet opp i det tingene der er jo en mye større, viktigere sak. Så. Ja, altså du beskriver jo det som er noe poeng her. Det er jo at det Høyesterett foretar seg, og det dommerne der gjør og tenker, det har betydning for folk. Og det å snakke om en sånn helt uavhengig rettsstat som på en måte tolker alt rett eller feil, det vet vi blir litt for kjært, det er ikke helt sånn det fungerer. Og noe rom for skjønn og forståelse og sånt, det skal det vel være, men igjen, de skaper presedens, og det er klart at hvis de legger en feil premiss som får en rekke fengslinger etter seg, så er vi på ville veier, det skjønner alle, og, det, og jeg tror igjen at Og dette forutså du? Altså, ja, du gjorde det. Jeg mente den gangen at med den informasjonen jeg satt med, så var det riktig å legge det frem, for det var vanskelig å skjønne annet enn at det måtte føre til en rekke justismord. Det var det jeg tenkte. Så får andre beskrive hvor forutseende jeg har vært. Vi vet i dag at vi har fått en rekke justismord, og jeg synes det er riktig å spørre hva kontrollkomiteen faktisk gjorde den gangen. Litt trist, synes jeg faktisk, at det er også på sin måte. Ja, det skjønner jeg. Så. Ja, Rodger, er det mer du vil si? Eller føler du det fått sagt det da? Det er en litt ny situasjon å få lov å få en mikrofon og legge frem. Jeg må si at jeg tror det at vi får anledningen som team da, til å legge frem det vi holder på med, og det at vi på en måte gå inn i vår tid der vi er, den epoken vi er i nå, også i forhold til det rettssystemet foretar seg, er også avhengig av sånne som du representerer den åpne linjen hvor du går an å diskutere det. Vi vet at disse mediene er veldig viktige akkurat nå. Media er viktig. Det påvirker alt. Det har alt å si. Det påvirker folk så veldig. Ja. Og det er vi selvfølgelig glad for å få den anledningen til å mer ta det som en prat etter beste ende. Det tror jeg er viktig nå. Du sa, når jeg fikk dette her skrivet av deg, så skjønte jeg riksrett. Jeg tenkte, hva er det for noe egentlig? Jeg har ikke veldig peiling på det her. Jeg er litt klokere nå. Ja, er du det? Ja, ja, ja. Ble det klart? Ja, mye klarere. Det er svære greier, og det er sjeldent i bruk, og det er klart en begivenhet som folk skal vite om når det skjer. Men går jeg herfra klokere om det her, så tror jeg andre folk også gjør det, så det er viktig. Ja, men du har vel oppnådd det du vil med podcasten. Ja. Alle skal ha sitt, vet du. Ja. Nei, tusen takk for at du kom, Rodger. Jeg tror det ble ordet dette her. Veldig okay. Gavlig. Så nå ble jeg overvåket resten.